Kjære landsmøte. I, I dette vakre landet vårt så renner det miljøvennlig vannkraft utover hver eneste bergkammer. Og vi har en veihard kyst med sterk vind hele året. Og dette her vil vi gjerne bygge ut til ren energi. Men merkelig nok så er det de fastboende i våre små samfunn som må ta kostnaden med at ny kraftutbygging blir storsamfunnet til del. I store deler av landet betaler innbyggerne nettleie som er flere tusen kroner høyere enn der den er lavest. Det skyldes dels at vi bor spredt og har en krevende natur, men mye av grunnen er òg at det blir bygd ut ny, stor energiproduksjon. Og bare i Sogn og Fjordane har det blitt investert over en milliard i ny kraftproduksjon de siste åra. Men situasjonen i dag er at det er innbyggerne i Sogn og Fjordane som sjøl må ta regninga for at det da må bygges ut i kraftnett, sjøl om krafta blir eksportert ut av fylket. Energilova sier at kundene i hvert konsesjonsområde skal betale kostnadene ved etablering og drift av nett, men dette er en åpenbær systemfeil. Distriktene har gått fra å ha den rimeligste strømregninga samla sett, til å være de som betaler mest når en legger sammen både nettleie og strømpriser. Og jeg spør deg, hvorfor straffer de som bor nærmest kraften? Det er ingen logikk i at de som bor nærmest kraftproduksjonen, skal være de som betaler for at den samme kraften blir transportert vekk til andre områder i landet. Og det er fullt mulig å jamne ut nettleien på en enkel og ubyråkratisk måte. Det har blitt spilt inn flere modeller til regjeringa på dette, og vi vet at 2-3 øre per kWh vil være nok til å få jevnet ut nettleien i hele landet. Kundene og innbyggerne våre de fortjener ikke de store forskjellene i nettleie, og for næringslivet så er dette her konkurransevridende. For enkelte bedrifter så kan dette faktisk utgjøre flere hundre tusen kroner per år. Fornybarsatsinga og verdiskapinga den gir, er, er viktig for hele landet. og Skal vi lykkes med å omstille oss til fornybarsamfunnet, så må det bygges ut enda mer fornybar energi i åra framover. Men det blir bare så feil når det er de som får miljøbelastningen med store utbygginger inn på seg, også skal være de som betaler regninga for å få krafta på nett, en kraft som de sjøl ikke bruker. Og Her så må Senterpartiet på Stortinget være en pådriver for å få på plass et rettferdig opplegg som sikrer lik nettleie i hele landet. Takk for oppmerksomheten.